Nå skal vi finne forventninger for y og variansen for y. Og vi starter selvfølgelig med forventninger. Der er den store en her, den står for expectation, som er det engelske ordet for forventning. Det kan også betegnes med den greske bokstaven my, som er det samme som e av y. Og den finner vi rett og slett ved å summere produktet av alle de x-verdiene her, multiplisert med sannsynligheten for at den stokastiske variabelen tar nøyaktig den verdien. Så p av y er lik liten x. Så vi skal rett og slett summere det her for alle de x-verdiene her. Så vi starter da med 0 gange sannsynligheten for at 0 inntreffer. Det var 2 24-deler. 24-deler. Pluss 1 gange sannsynligheten for at 1 inntreffer. Det er 7 24-deler. Pluss 2 gange sannsynligheten for at 2 inntreffer. Det er 9 24-deler. Og så videre. Jeg tror du har skjønt mønstret. 3 gange 5 24-deler. Og 4 gange 1 24-del. Så det vi har gjort her nå, det er at vi har tatt x gange sannsynligheten for at y tar nettopp den x-verdien. Og det har vi gjort for alle de her, som er rett og slett betydningen av den store sigma-bokstaven her, nettopp at vi summerer alle de her verdiene. Så begynner vi å regne ut det her. Så får vi først 0 gange et eller annet, så den driter vi. Så vi får 1 gange 7 24-deler, det er 7 24-deler. Pluss 2 gange 9 24-deler, det er 18 24-deler. 3 gange 5 24-deler, det er 15 24-deler. Og 4 gange 1 24-del, det er 4 24-deler. Så begynner vi kanskje å skjønne hvorfor de valgte å ha 24 som nevner gjennom alle de her, og ikke forenkle denne til en tolvdel, det var fordi vi skulle gjøre det her, sannsynligvis. Så, 7 pluss 18 er 25, pluss 15 er 40, pluss 4 er 44. Så vi får 44 24-deler. Dette kan forenkles, fordi begge tallene er delt på så mye som 4. Så 44 delt på 4 er 11, og 24 delt på 4 er 6. Så her har vi forventningsverdien, nemlig forventninger til y. Og hva den forteller oss? Den forteller oss rett og slett at den forventer at vi får nøyaktig 11 seksdel antall grønne lys. Det er jo selvfølgelig litt vanskelig å få til, fordi det er jo ikke et helt tall. Men det er veldig likt 12 seksdeler, som betyr at den forventer at vi får 2 grønne lys. Og når jeg sier den forventer, så er det rett og slett at matematisk sett så er det forventet at vi får 2 grønne lys når vi kjører gjennom det her settet med lyskryss. Vi kan jo si det sånn at hvorfor er det ikke nøyaktig 2 som er forventet? Og det er jo kanskje fordi at det siste krysset, den hadde litt mindre enn 50-50 sjanse. Så det er nok den som justerer den her litt ned i det tilfellet her. Og igjen er jeg dessverre redd for at jeg kan ende opp med å gjøre noe feil når vi skal finne variansen. Så i stedet for å slurve opp det og sløs masse tid i tilfelle jeg gjør noe veldig feil, så gjør vi bare det i neste video.